Nei, da har vi altså tatt runden på alle viltkameraene som jeg har i området. Og ja, det var ikke sånn voldsomt aktivitet ute i terrenget i hvert fall. Så får vi se når vi kommer inn, om det er noe. Jeg gikk og tenkte på det at det er jo litt sånn, ja, det blir jo litt... Går inn i en slags vane oppe i skogen her, så det er litt artig å besøke noen nye områder også. Så i morgen så skal jeg atter en gang dra opp til Lars, og så skal han ta meg på en tur inn i hans områder. Og det gleder jeg meg nå veldig til. Så ja, det er bestandig nyttig å artig å komme inn i nye områder og se hvordan det er. Så det blir nå egentlig bare en slags skogtur. Hvor videokamera helt sikkert blir med, så kan du se om det blir en snutt ut av det også. Ja. Nei, så da tror jeg rett og slett vi kjører litt sånn magi på sluttet av dagen i dag. Og så forflytter vi oss kjapt og effektivt opp til Lars. Oi! Hei Lars! Nei. Skal vi ut i bekken i dag? Ja, ut i bekken i dag. Ja, men det er fint. Ja. Ja. Det er vi og øyretten. Det... Da er vi på tur igjen. Det er vi for en dag. Ja, det er helt, helt galskap. Vi er altså i... Ja, vi nærmer oss midten av september, faktisk. Egentlig synes jeg vi kan kalle det, ja. Bare for å være litt grei. Og så står vi her med knallblå himmel. 22 varmegrader. Foreløpig. Ja. Og kortarmer og short. Ja. Nei, det her er bare helt magisk. Det blir bra. Det blir varmt også. Det blir svettur. Jeg er redd for at vi i dag også skal benytte en del motbakka. Ja, så du skal ha de berømte høydemeterne dine. Ja, det blir noen. Ja, tror nok det. Ja, men jeg trøster meg med at det finnes i hvert fall vann i området. Vi skal holde oss i området langs med bekken hele tiden. Ja, det skal vi, ja. Så det er bare å ta fram koppen. Ja. Blir det bra, det? Ja. Og det var ikke så mye vatten her, det skjer, at det har vært flom tidligere, nå er det ikke å trekke seg litt tilbake, så det her blir greit, det. Siste uka så har det jo nesten ikke vært nedbør. Nei, det har vært veldig fint, egentlig. Så, nei, her blir bra. Her blir fantastisk. Ja, men da tror jeg vi etter kvart så bare lusker vi av gårde. Ja. Oi, du verden, se her. Område, Lars. Ja, jeg skulle ikke si selvsagt det, men jeg har ikke vært akkurat her før. Nei, nemlig. Men, nå er vi litt utenfor sti, inn i en gammel skog, og det er jo typisk, det er jo da han ser hvordan naturen egentlig er, da. Så det er bra å ta noen avstekere. Ja, det er det. Og det var jo veldig mye sopp her også. Det er jo et soppår uten like, ja, det. Men det var jo overraskende. Ja, det var veldig mye av den. Så det ble jo, må jo bare frem med kamera her og ta bilder og stå på. Men hvor vi skal den? Vet ikke. Nei. Vi skal til Styggdalen. Styggdalen! Det er skeptisk om Lars sier at den skal ha med meg til Styggdalen. Det høres litt skummelt ut, men... Jeg får noe bare stol på den. Det er ikke noe annet å gjøre, altså. Men vet vi hva den... Men vet vi hvor vi skal. Åh.
Ja, da så vi bekken igjen da. Ja, da er det samme bekken som vi kom til tidligere. Ja, det altså, var den vi var nede med. Ja, da vi startet turen. Men her lener den seg i en y da. Ja. Eller, det er to som møtes, ettersagt. Ja, den vi skal følge nå, den kommer jo ifra, hvis du har vært på byen, for det har vært jo at med aspkvila. Ja. Innpå her. Da er det et kjern som ligger der, og bekken her kommer derifra. Ok. Og nå, det var egentlig nå turen startet. Ok. For at det er nå vi skal begynne å gå. Ja, vi har jo gått. Ja, men det har vel kanskje ikke vært så mye motpakka? Nei, det har ikke det, men nå lukter jeg noe her. Ja, det lukter vel litt motpakka nå. Lukter motpakka, ja. Ja, det, ja, det skal kan, vi se. Det kan hende at det blir litt klatring, og vi skal opp. Oppi området som du ser bakom skogen her, så ser du noe tre oppi høgda her. Ja. Ja. Det var vel ikke noe bombe åt når jeg er med deg på tur, så bæres det opp. Det er høydemeterne som tæl, ikke lengdemeterne. Ja, det vet jeg ikke, men altså, det har seg bare sånn at skal du innover mot Byafjellet, så må du opp. Ja, du må det også. Det sier seg selv. Og nå skal vi opp, og som sagt, det kan bli litt klatring, for vi skal følge bekken oppover. Ja, det skal vi, ja. Så vi skal ta bakveien til Stygdalen. Jeg tror jeg kanskje undertegnet om å legge bort noe kamera. Nå begynner det å bli litt heftig her. Nå skal vi konsentrere oss om å få et godt grep med kota og hender. Ja. Det er en magisk plass, altså. Ja, det var herlig. Når vattnet klasker inn i bergveggen her, og du ser bare kvitt hele veien over steinene her, Da er det utrolig flott her. Ja. Og det er litt bratt da. Ja, det er. Og det er klart, da må jo vi gå der. Må jo det. Sånn er det nå bare. Nei, den her er jo kjempespinnende. Vi får forskjell noen flere steiner her. Vi gjør det. Jeg må få lov til å si at det er en av de fineste områdene jeg vet om. Ja. Herifra altså når du kommer opp til dalen. Her er nasjonalromantikk på det beste. Ja, på det aller beste. Ja. Det er rinnende vatten, bortgjømte områder, gammel skog, mossogrodde tre, ja. Sopp og bær og et lite eventyr som er pakket sammen, ja, det er det. I et lite område. Jeg skjønner at ikke folk går her så mye, for det er bratt. Ja, det er ikke en logisk vei oppover her. Nei. Men vi skal ta enda utfordring. Her ser det bekkene, noen flere tre der. Jeg tror vi skal se om vi klarer å komme over. Ellers må vi ta en lang omvei igjen. Ja, jeg regnet med det var noe sånt som kom nå. Ja, det er klart det. Ingenting forundrer meg lenger. Nei, jeg er forberedt på det meste. Ja, men det er bra det. Ja. Da kan det hende at det blir en kjempetur. Ja. Det er allerede en kjempetur, Lars. Ja, så bra. Så bra. Ja, men da har vi passert noen tøffe utfordringer oppover langs med bekken. Ja. Og da må jeg få lov til å ønske deg velkommen opp til Stygdalen. Takk. Nå er vi i selve Stygdalen, i starten på Stygdalen. Ja, det er vi, ja. Den består av gammel skog, mossogrodde tre, bregna, edderkopper og alt du kan forestille av trollske ting. Her er ikke mye lys som når gjennom, noen lysglimt gjennom trekronene her, men til tider så er det så tett her at lyset treffer ikke. Man kan jo gruble på hvorfor er verden en sånn... Et sånt vakkert område som er for et sånt navn. Ja, men det er kanskje fordi at det er styggfint også. Som vi... Ja, eller at det er bratt å komme seg hit. Ja, og det er... Det består jo av mossogrodd steiner, mossogrodd tre. Ja. Det er knallbratt på alle sider, ja. Og det er vanskelig å komme hit, og det er ikke noe som gror her. Ja. Annet enn det jeg snakket om mosse og edderkopper. Ja. Og bregna, og... Jeg synes jeg så spor etter noen orkidea lenger ned. Ja.
Det hvor lyset er. Ja. De gir dem en sånn orkidesti. Ja. Nei, det var noen gamle planter. Ja. Nei, det finnes orkideer opp igjennom her, og det finnes forskjellige andre planter og sjøsagt, men en ser jo det at det er litt lyng, litt bregna, mye mosse. Ja. Og nå kommer faktisk lyset litt gjennom oss, og nå vi får en fantastisk liten tur oppover selve dalsiden her. Ja. Nå ser jeg, her har du kamera. Ja, her har jeg tro på kan være en gunstig plass. Ja. For det kommer en elgsti nedover terrenget der. Ja, nemlig, her kommer det. Ja. Ser det godt. Og her er kryssingsområdet rett ved siden av grantreet. Ja. Og så er det delvis litt elgtråkk oppover her, rådyr og elg. Så derfor så har jeg litt tro på at han her får gjøre en bra jobb i området. Det tror jeg også. Det er fordi at her har vi et kryss. Vi har en elgsti som går forbi kameraet her. Ja. Men jeg så det forrige gangen jeg var her, at det deles opp. Det går faktisk an for både elg og rådyr å gå opp rundt Brattberget bakom her. Ja, det er det. For de kommer seg rundt på siden, og så finner de en vei opp. Så her plassen har jeg også litt tru på, skjønner du. Eller om ikke annet så har jeg i hvert fall filmet mye sopp, som jeg ikke sier. Ja. Så skulle egentlig ikke ha hatt sånn timelapse, bare kanskje. Ja, skulle ha hatt det, vet du. Tatt soppen når den kommer. Ja. Jeg bestemte meg nå. Ja. Vi skal hit rundt 20. mai. Ja. Her på vårparten. Ja. Vi skal ut enten litt, ikke mer på dagen da. Enten på morgenen eller på kvelden. Ja. Vi skal ha med oss fuglesangen oppi her. Det tror jeg kan være... Her er det mye fugl om våren. Ja. Det er jo en finkplass. Og så er det jo jernspurv. Ja, ja. Og røsrype. Røsrype, ja. Nå kan vi begynne å ramse opp. Ja. Svarttrosten er jo... Ja, ja. Måltrosten bor jo oppi her. Ja. Jeg er litt sånn uvant akkurat nå, da, for... Jeg legger meg bare bak med Lars her, og nå går det faktisk nedover. Det har jeg jo knapt nok opplevd. Det går fort over. Det går over etter en stund. Nei, men det... En ting er jo at vi har gått i bratt terreng og sånt, men jeg gir meg ikke bare temperaturen vi har da. Ja, den er... Det er bare helt tullått. Den er helt rå. Men nå går vi altså rett og slett i et elgtråkk. Og her har det... Her er ikke så lenge siden det har gått elg, altså. Nei, det har gått... Her går det elg hver dag, for å si det sånn. Her er en av de vanlige... Jeg ser jo tydelig... Jeg får ikke filme, for det biter bra, men jeg ser jo tydelig sporavtrykket i myra bortover her. Og du ser jo hvordan det har gått, da. Når du ser oppover der, så er jo dere som er ruta hans. Og han krysser jo bekken, og det er jo... Nå kommer vi ned til bekken som går ned til Stygdalen igjen, altså nå er vi i... Øverenden av Stygdalen. Ja, det er vi, ja. Så vi skal gå ned i Stygdalen igjen. Ok, så nå skal vi ned gjennom... Nå skal vi ned her. Ok, så vi skal følge bakken over her. Ja. Ja. Litt trangt ned her, men vi skal klare å komme oss frem. Trangt, magisk, vakkert. Ja. Ja. Ok. Yes. Lusk av gårde. Ja. Lars. Ja. Her er det faktisk elgskit. Ja, det er det. Og det er elg som har gått mest sannsynlig på tur nedover Stygdalen. Yes. Og da er det sjans for at den har passert det kameraet der. Ja, for nå har vi sett to liggeplasser for elg, hvileplasser. Ganske tydelig sti i gråset, elgskit. Og stien går videre, og her ser det ut som den har stått og drukket ifra bekken, før den har tuslet videre nedover. Så nå har vi trua. Nå har vi trua. Så opp igjen nå. Det er vel på tide at vi begynner å gå litt oppover igjen, tror jeg. Jeg synes vi har gått mye nedover et sånt. Så nå skal vi opp igjen her. Ja, vi må opp her, ja. Ja, vi må det. Ja. Ja, vi ber oss opp igjen.
Var det noe syting? Nei, det var bare å konstatere fakta her. De berømte harde fakta. Ja. Nei, det er i motpakka, det går oppover. Ja, det er det. Klar til en liten åpenbaring? Ja. Ja, det er bra. Vi har jo stort sett gått i urskog og tett skog, gammel skog. Bratt, ulent terreng, trangt terreng. Litt myr. Nå kommer vi til et utsiktspunkt. Ok. Ja. Så det er ikke verst bare... Det passer godt, for da skal jeg ha med sekken. Ja. Kjapp vann. Og bytte batteri på kamera. Tilbake til sivilisasjonen, ja, bortimot. Ja, vi nærmer oss slutten på turen. Ja, faktisk, for første gang så ser vi ei bru. Ja! Vi som har krysset bekk på kryss og tvers. Hvor er bruen når vi trenger, har trengt dem før i dag? Ja, det var det. Vi har krysset mange en bekk. Det er jo sommerbekken som vi har stort sett hatt som følgesvenn nå i, på hele turen. Ja, det er det, ja. Det som forsvinner opp gjennom... Ja, var den, Stygdalen. Ja, det var den vi hadde oppe i Y-bekken, tror jeg. Ja, si. Ja. Så den, og den rinner ut i Rungstadvatnet. Ja. Nei, men her har jeg vært atter en gang da. En fantastisk tur. Ja, det var jo... Ja. Jeg tror faktisk forrige tur var hardere sånn klatremessig. Ja, det, var, det er helt sikkert. Ja, men her var... Det var litt klatring, men det var jo bare helt fantastisk område å klatre i, ja, da, for å kalle det. Mer variasjon. Ja, og... Ja. Og en helt annen type terreng. Unik type skog, altså. Ja, det er det. Så heldigvis, ja. Når den først går på sånne rare plasser, at det kan oppleve sånn. Altså, ja, nemlig. Nei, det gjør seg. Kjempehjortig. Herre var... Herre... Nei, vi krysset av for at det var en grei tur. Herre var en kjempetur. Men du, jeg må utfordre deg på en ting. Ja. Når vi nå kommer ned, må vi ta en titt på de to minjebrikkene du tok med på kameraen. Det er kjempeide. Ja, vi må det. Vi må lurkikk. Vi må lurkikk. Ja. Det kan være bilder av bare oss to han. Ja, det... Men bank i bordet, vi håper på noe mer. Vi får se. Ja, vi går ned og gjør det. Vi gjør det. Ja.